Stavanger, the most beautiful city in Norway. I Stavanger der har solen forsvunnet, det har blitt gråvær og det regner yrelikt. Nå skal solen visstnok komme tilbake i ettermiddag, og i morgen så skal det være sol hele dagen, men temperaturene forblir jo relativt lave da. Men så grått som dette skal det i hvert fall ikke fortsette å være. Så dere får ha en riktig god dag etter hvert som solen kommer fram i Stavanger. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut og utlovet vekkende.